I leksjonsvideoen her så skal vi se nærmere på nyreligiositet, også kalt for New Age. Sentrale spørsmål her vil da være: hva er typisk for nyreligiositet? Hva er opprinnelsen til nyreligiositet? Og hvordan er nyreligiositet organisert? La oss starte med det første. Hva er typisk for nyreligiositet? Jo, det er jo da et bredt spekter av religiøse og åndelige strømninger som har dukket opp i Vesten i løpet av de siste 100 årene. Og i Norge da, så svarer 20% at de tror på gjenfødsel, astrologi og andre ideer som henger sammen med det som har med ny religiøsitet å gjøre. Og typisk for ny religiøsitet er jo at hver enkelt person prøver ut mye forskjellig, gjerne på samme tid. Og vi vet jo at mange er medlemmer av den norske kirka. Kirka godtar ikke troen på at mennesker blir født på ny, eller at fødselsdatoen vår kan fortelle noe om hvordan livet vårt kan bli. Derfor så skiller nyreligiositet seg fra den vanlige religionen som vi finner i den norske kirka. Hva er opprinnelsen til dette da? Vi kan jo se litt på hun som heter for Madame Blavatsky, og teosofene. Det er dem som blir regnet som dem som la grunnlaget for nyreligiositeten på 1870-årene. Og teosofi, det betyr egentlig visdom om det guddommelige, og det er en religiøs-filosofisk retning som hevde at tilværelsen av åndelig natur med Gud, som alle tings innerste kjerne, ja, det de tror på reinkarnasjon, og kanskje dere tenker nå at jo, det her ligner jo veldig på hinduisme og buddhisme. Og det er helt riktig, fordi at mye av inspirasjonen er hentet fra Østens religioner, altså hinduisme og buddhisme. De tok jo mange ideer fra India, men det skulle altså ta nesten 100 år før interessen for nyreligiositet ble vekket blant store grupper i Norge og andre land i Vesten. Og da ble på en måte begrepet New Age brukt, mens i dag så brukes begrepet alternativbevegelsen i mer grad da. Vi kan jo se på noen andre sentrale personer i det her med nyreligiositet. Vi har en som heter Aleister Crowley. Han grunnla en ny religion som heter for Thelema. Han har hatt stor innflytelse på moderne heksereligion og moderne satanisme. Dere kan jo søke litt på han og lese etter han. En snodig skrue. Og så har vi L. Ron Hubbard, som grunnet Scientologkirka, som dere kanskje kjenner til, blant annet på grunn av Tom Cruise og en del andre skuespillere i Hollywood, som også regnes for å være en del av denne nyreligiositeten, selv om kanskje scientologene selv hevder at de da ikke er det. Grunnen til at nyreligiositet først ble populært 100 år etter Madame Blavatsky, det kan vi skylde på hippiebevegelsen da. De gjorde jo nyreligiositet, eller New Age, mer populært. New Age-bevegelsen, som ble utbredt på 80-årene, altså New Age betyr jo nye tidsalderen. Den fikk jo navnet fra troen på at vi lever i starten på en ny tid. Og New Age da, så det er ingen krav om å tro eller leve på en bestemt måte, sånn som det er i religioner, som i kristendommen i islam. Så vi kan se her at denne nyreligiositeten er på en måte en slags reaksjon på de her etablerte og mer strenge religionene. Så hvordan er nyreligiositet organisert? Og kanskje dere ikke er så veldig overrasket, men det er jo snakk om løst sammensatte grupper. Først og fremst, da er det ikke nødvendig å melde seg inn nå, og sånne grupper har heller ingen ledelse som bestemmer over de andre, og de har ingen bestemt lære som må følges. Men i Norge så omtaler vi de grupperne her gjerne som en del av alternativbevegelsen, som jeg skal gå mer inn på i en annen leksjonsvideo. Og så har vi selvfølgelig det her med tette sammensatte grupperne, og da snakker vi rett og slett om opprettelse av nye religioner.
Og sånne grupper kan ha en ledelse som bestemmer mye, og medlemmene må følge en bestemt lære. Noen nye religioner er streng og krever veldig mye av medlemmene sine, mens andre nye religioner er mindre streng. Og da er det opp til den enkelte hva hun eller han skal tro og gjøre. Så hvis vi summerer litt her da, om nyreligiøsitet, det er jo religiøse og åndelige strømninger som har dukket opp fram i Vesten i løpet av de siste 100 årene. Madame Blavatsky og teosofene blir jo regnet som de som la grunnlaget for nyreligiøsiteten på 1870-årene. Hippiebevegelsen på 60-70-tallet gjorde jo nyreligiøsitet mer populært, og da ble det mer kjent som New Age. Og vi kan dele nyreligiøsitet i to grupper, som løst sammensatte grupper eller tett sammensatte grupper.